Kjære medbrødre, dette er den eneste gangen i året jeg preker bare for deg. En av kristenhetens viktigste var kristne kirken Notre-Dame, eller vår frue i Paris, er ødelagt av brannen. Ingen av oss er uberørt av dette. På vegne av bispedømme og dere prester og troende, skriver jeg til erkebiskop Michel Onoti at vi står sammen med ham og byens troende i sorg og bønn, men også i håp og forvissning om at deres katedral vil gjenreises som et sted hvor evangeliet bekynnes og sakramentet feires. Slik snakker de troende om en prest som lar dem føle at han har for meget å gjøre, og ikke nødvendigvis har det. Om andre prester, fortsetter han, sier de, han er alltid der, han har tid for alle, selv om han arbeider hardt, og innerst inne ikke vet hvorledes han skal komme til rette med alle sine forpliktelser. Pavens budskap til geistligheten er entydig. Dere må forbli tilgjengelige og være de troende og andre som trenger dere nær, uansett. Det er dette dere har viet deres liv til. Vær sjelesørger og forkynn evangeliet. Pass på at sakramentene er tilgjengelige. Skrivebordet er mindre viktig. Oljevigselsmessen er en messe som biskopen feirer med sine prester, hvor han velsigner de oljene som brukes ved dåp, konfirmasjon, prestevielse og sykesalving. Det er oljer som ledsager prestene i deres gjerning, som også har en dyp symbolkraft. Biskopen er etter tradisjonen apostlenes efterfølgere, som innsetter prester og diakoner i kirkens tjeneste, og som leder dem i deres arbeide. De skal arbeide i gjensidig tillit og solidaritet. Vil dere være trofaste forvaltere av Guds mysterier, hellige eukaristi, og i de andre liturgiske handlinger? Vil dere, uten å søke vinning, men av omsorg for sjelen, trofast utøve det hellige kall til å lære og til å forkynne, ved å følge Kristus som er kirkens hovedbud? Ja, amen. Hvorfor mener pave Frans at akkurat dette er av betydning når vi feirer oljevigselsmessen? Vi bruker bare oljene når vi er nær de troende. Ved dåpen, vi deler familiens glede over at deres barn blir innlemmet i Guds folk. Eller når vi tar imot den voksne dåpskandidat som selv har bedt om sakramentet. Lindring og legedom er hva Gud vil gi oss, men vi kan ikke passivt ta imot slike gaver. Vi får dem for å gi dem videre. Kirkens vei til legedom er lang og tung, men det er den eneste vei vi kan gå. Jeg takker dere for deres trofasthet i den prestelige gjerning, for deres gode eksempel og deres bønn. Min bønn i påskens tribun er for dere.